Hei, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal jeg snakke om Dragon Art fra 1996, regissert av Rob Cohen. Filmen har med seg Dennis Quaid, David Toulis, Dina Meyer og stemmen til Sean Connery. Filmen gjorde som sagt bra på box office, og på IMDb så har filmen fått 6,5 av 10. Filmen gjorde veldig bra på box office, og var nominert til Academy Awards for beste visuelle effekter. Musikken av filmen her av Randy Edelman, og den så eventyrlig, den skaper stemningen, atmosfæren for karakteren, og den gjør en veldig god jobb med musikken. Det gjør han virkelig, altså. En dragedreper må samarbeide for å stoppe en ond konge, som har makten til å bli udødelig. Vi synes Dragon Art fra 1996 en bra film. David Toulis spiller ganske godt som kongen, som ond. Her var han ganske ung, altså, for han var med Harry Potter. Så det ser vi nå. Men her spilte han ganske godt, synes jeg. Han spilte en ganske usympatisk konge, og det klarte han å få til. Dennis Quaid spiller en av filmene her, og han spiller ganske godt, synes jeg. Han spiller jo hovedkarakteren. Han som skal prøve å finne en måte å ta kongen på, da. Og så møter han og dragen senere i filmen, og den kjemien han har er veldig bra, altså. Så Dennis Quaid gjør en god jobb med manus han får foran seg. All ære til han, altså, for han klarte virkelig å gjøre en god jobb. Dina Meyer gjør en god jobb, synes jeg, i rollen. Alle skuespillene gjør generelt en god jobb innen filmen her. Også må vi trekke frem Sean Connery som stemmen til dragen, da. Fy flate, altså. Det var så komisk når jeg så det første gang. Her, ikke det der. Sean... Åh, ja. Det er han, ja. Ja. På sine glansdager, Sean, så... Kunne du innmari godt spille en drag i tillegg, ja. Ja, men det klarte du ypperlig, altså. Og det, den performance han gjør som dragen er ganske bra, synes jeg. Han bærer personligheten. Han bærer ikke fram følelsesregistret til den dragen er, da. Han får fram emosjonene hans. Han får fram følelsene i dragen. Og det gjør han på en ypperlig måte som gjør at vi bryr oss om dragen. Og det gjør også at vi bryr oss om hovedpersonen. Og sammen så utvikler de en god kjemi sammen. Og det ble bare så bra, altså. CGI-en til dragen er ganske bra. Den føles ekte, det føles realistisk, og Sean Connery sin stemme gjør det bare enda bedre. Så shoutout til det, altså, Sean Connery. Du var veldig god skuespiller i førertida. En av de beste, kanskje. Og du klarte å gi en drage en fullverdig stemme, altså. Bra jobba. Men da har jo kommet oppfølgere til Dragon Art fra 1996, og jeg forstår ikke hvorfor de gjør det. Eneren var den beste. Trenger alle filmserier å ha oppfølgere? Nei, det trenger ikke det. Hvis filmen får dårlige billettinntekter, så greit, men... Ok, den gjorde bra på box office, og da tenkte de, åja, vi må tjene mer penger. Bullshit! De trengte ikke å lage mer filmer av denne her. De trengte ikke å lage flere filmer av Dragon Art 96. Det var bortkastet 10. Og filmen gjorde bare enda dårligere enn første. Så det ser vi et bevis på. De andre filmene har gjort dårlig på Rotten Tomatoes, de har gjort det dårlig på IMDb, de har gjort det så dårlig videre, og publikum likte jo ikke filmene videre. De likte den første best, men da innså ikke studiene at de fortsatte å lage flere Dragon Art-filmer. Så dumt. Det skulle bare vært én film, nå her. Det bare en av filmene skulle eksistert. Så Dragon Art fra 1996 ville gi en sterk 8 av 10. 8 av 10 fra meg. En veldig god film av Rob Cohen. Rob Cohen regisserte jo Fast and Furious 1, som også var en veldig god film av han. Og denne her, synes jeg, et hakk bedre enn den, da. Bare på grunn av at jeg liker drager og sjangeren selv, da. Jeg elsker drager. Drager er gøy. Yay. Så ja, det var Dragon Art fra 1996. Hvis du likte denne videoen her, gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke gjort det enda. Og så ses vi i neste video. Ha det bra.